Nå er jeg bare kjapt hjemme for å spise litt. Det er har jeg jobbet siden siden 7 i dag. Og ikke hatt en eneste pause. Og nå er klokka... Hva er klokka? 6:30 eller noe sånt. Åh, jeg vet ikke hva klokka er engang, ja. I hvert fall så må jeg fikse den foten, eller den blir fiksa nå da. Og så bare løper jeg hjem for å lage meg noe mat, spise litt. Og så må jeg ut igjen. I det mørke snøværet. Og det er så trangt og glatt oppi der, og svingete og litt bratt. Jeg må bare bli vant til å dra ut i mørket, og være helt alene og redd. Det er jeg. Det her er ikke hverdagskost. Det her er... Ja, jeg gjentar meg selv her. Utenfor komfortzonen. Outside my comfort zone. I have to get out of there again, in the darkness, because I damaged my plow and, well, the foot that the plow is resting on is damaged, so I had to come all the way back, and that's a lot of miles. It's an almost, it's 45 minutes drive. And then I have to move, get back up there to do the rest. And I don't feel like it because it's so dark and scary. So I need to overcome my fear. So all I want to do is to curl up in my bed and go to sleep and be safe. Okay. Talk to you tomorrow. Have a good night. I will spend mine in the truck.